Det er dagen før vi går inn i et nytt år, Erik, og du har en ny spiller på plass, Riku Riski. Hva kan du si om den karen her? Jeg er veldig fornøyd med at vi har fått på plass det. Jeg holdt på en god stund for å få det på plass. Og Riku er en spiller vi kjenner selvfølgelig godt fra Hønefoss, og passer veldig godt inn i den beskrivelsen vi ønsker av en spiller i en først og fremst en vingerrolle i Rosenborg. Så er det sånn, eller vi vet vel at han har spilt i en 4-4-2 stort sett i Hønefoss, og som en av spissene, men her skal han også være ving i Rosenborg. Det stemmer, han har også spilt en del venstre kant i Hønefoss i en sånn tilnærmet 4-3-3 posisjon, og det er en posisjon som en rolle han er veldig godt kjent med og godt vant til, og har mye av de egenskapene vi leter etter for en spiller i en sånn rolle til oss. Han er veldig flink til å starte i bakrom, flink til å lese spillet og når han skal starte. Han trenger ikke veldig stort bakgrunn for å fyke inn i bakrommet. Bra teknisk, jobber veldig hardt for laget og er ikke minst hurtig, så det her er en spiller vi har hatt veldig lyst på. Dette er en spiller som kan spille på begge kantene? Begge kantene, og kan også spille spiss, det kan, men primært da på en av vingene. Konkurransen begynner å bli tøff på topp i Rosenborg med Riski inn. Hva kan du si om det? Jo, det skal det være i en klubb som Rosenborg også, så skal det være en tøff konkurranse, og nå har vi veldig mange gode spillere om tre plasser foran. Sånn er situasjonen i dag, så får vi se om det skjer noe med noen av våre spillere i en eller annen posisjon, sånn at konkurransen blir litt lettere. Men akkurat nå er konkurransen veldig tøff den. Er det noe du forventer at spillere skal også forsvinne ut i januar-vinduet? Det er noen klubber som lukter litt på et par av våre andre spillere, det er det.